Hej så folkens, og velkommen til en ny video. I dag vil jeg bare si at jeg skal lage en video senere i dag. Jeg er sorry for at jeg ikke har laget så mye videoer. Denne videoen er egentlig ikke en ordentlig video. Denne videoen er bare at jeg skal si liksom at jeg skal lage en video. Da. Men dette har jeg laget på samme bak, det er ikke så kult, tenker jeg. Jeg bryr meg egentlig ikke. Og nå kommer jeg til dørstormen. Woo! Men... Så det kommer en ny video i dag. Så... Bare... Stay tuned for that. Så bare... Jeg lager den senere i dag, jeg vet ikke hvor tid. Noen sånn 5-4, jeg vet ikke. Men ha det bra.